Morgen. Jeg heter Peder Bråstad og er sønn på Simestad gard. Jeg er nå kanskje litt for ung til å være med i Jakten på kjærligheten, men hvis noen er interessert, kan enten gå på Facebook eller på nettsida vår og ta kontakt. Jeg liker veldig godt å bo på gard, og jeg synes det er veldig artig når det kommer gjester. Vi har mange slags selskaper her på gard, men det er bryllup som står på topp 10-lista. En av de fineste dagene i livet mitt, det var min egen konfirmasjon i 2010. Da hadde jeg over 80 gjester, noe som kanskje er litt uvanlig, men det var plass, så da gikk det. Mor lager veldig god mat, og storkoser seg når vi får gjester. Hun er veldig opptatt av at alt skal være i orden til dere kommer. Hun tenner lys og fakler, og skifter klær minst 3 ganger. Og vinser rundt som ei verpesjuk høne. Jeg liker jula, siden da har vi mange julebord. Er du med på et julebord at oss, så vil du få julestemningen på kjøkkenet vårt. Og du vil kjenne lukten av bispen, som er Simestad sin egen julegløgg. Når vi har selskap, så er det far som passer på at alt er i orden ute, og passer på at vi har nok drikkevarer. Han må jo ha Bråstad-konjakk også på lager. Og det hender at folk spør om konjakkurs. Far er også veldig glad i dyr, og om sommeren så lar han alle dyra gå ute på beite. Jeg er også veldig interessert i dyr, og jeg har fått lov til å få alle de dyra jeg har ønska meg. Nå er det høner jeg har mest dilla på, så hver enkelt høne har sine forskjellige farger. Så det blir et stort fargespekter som går ute. Av og til, da går alle hønene opp i grønnsakshagen til mor, noe som hun setter veldig dårlig pris på. Mor bruker alle eggene jeg får, så det blir dårlig butikk for meg. Men jeg klekker ut og selger kyllinger selv, så jeg tjener ganske bra på det. Hvis du er med i selskapet Øss, så kan du få lov til å hilse på alle hønene og få smake på de gode eggene. Du kan også få bli med meg ned i stallen og hilse på alle kaninene og kyllingene mine. Dette er veldig populært for mange barn som er med under selskaper. Så hvis du har noe å markere, så må du gjerne gå inn på simestadgard.no og ta kontakt. Vi ses!